Vanden vil jeg si at vi er under lovene. Nå er det som vi sier at vi er under lovene. Vanden vil jeg si at i høver til han at du kan føre folk atter under Gamla testamentet. I Gamla testamentet var det under lovene og ikke under nøye. Men Romerbrevet og Galaterbrevet sier at vi er ikke under lovene, men under nøye. Så jeg har alltid sagt og sier alltid at jeg er ikke under lovene, men under nøye. Men tar til sagt, så har vi alltid sagt at loven er ikke tiden ur gilde. Hun er enn ur gilde. Men ikke som vever til frelse. I Gamla testamentet var det sånn om du helder alt dette, så skal du liva. I Nya testamentet er det sånn at hver den som tror av Jesus, hver den som tror av Guds øynbarna son, skal liva. Hygg og han som er opphevig av krossen. Hygg og han som døy her av krossen for til Golgata, lukka som vi løs i kjørskvalget, om at her, at øyn som Moses hever opp armen i øyemarsene, så skal mennesker være hever opp. Til dess at hver han som tror han, ikke skal glæta som han har evet liv. I Gamla testamentet var det sånn at hver han som hukte av koppararmen, han levde. Men loven er ikke urgildig, hun er her. Hun er ved makt. Så løsene er at han som bryter henne, han synder. Men vi evangelion er god færen inn. God til bjerg okken vi evangelion. Vi lovene må vi bjerg okken sjølvun. Men vi evangelion hever god bjerg okken, han er kommet inn, hever endurfødt okken, fyllt okken vi sin høyla anda. Og så sier han, du varst, han gjever okken 8 bå, eller 2 bå, det større bøyet og lilla bøyet. Ja. At vi skulle bare leve i kærløyga. Og essensen ui tog er at livet vid ui Guds slav kærløyga fullkomlig auhyklarist og satt og ratt, så oppfyller vi lovene. Kærløyga er oppfylling av lovene. Tog er kærløyga oppfylling av lovene, stendt skriva. Kærløyga er oppfylling. Kærløyga gjør ikke braursund nekka ilt. Tog er kærløyga oppfylling av lovene. Men tar vi ikke livet i kærløyga, tar vi likva og stjalla og tar tingene i atter her, da? Jeg tilbrakt uttrykk for at vi ikke levde i kærløyga. Du levde i kærløyga, så lovet og stjalla ikke og driv ikke hår og så videre. Ja. Men loven er en her. Hon avdugar okkon. Og tar vi gjerra til tingene her, brøta til tutsi bøyene, så det synd. Og til synd som fordømer okkon ut til løtene. Og til det som sier okkon at vi tar synd, som vi løser her i 1. Johannes brev, om vi sier at vi ikke har synd, ta likva vi, og sannløsene ikke ui okkon. Jo, da har vi synd. Hvor har vi synd? Til vi tar synda. Hva er det for nekka? Jo, det er brauting av lovene, som vi løser her i 1. Johannes brev. 3-4. Brauting av lovene. Men vi er ikke under lov, men hon er ugildig, hon er ikke fjerna, men er under nøye. Det er meginreglan. Varst du det som du har under, det er det som er galtande ivert her. Det er det som du lever, det er det større bøylete. Det større bøylete er nu nøyen. Men loven er en her. Så spør du hver, det er jo lysfyr der. Og hjertan
tja til endurfødda. Og hjertan. Jødan har en sånn større svartan punkt her på en vi anker parti av tåraen inn jo i og tar seg til alt har du alt utan het. Det finnes ordan. Men ta øyre kom inn i hjersta så sånn at du elskar det uten i hjersta og av kærløyga til god heldur alt hans år. Ja. Og til sjølvande fyrst og fremst vi ætlid til Nødja testamentet. Og tar vi siden Nødja testamentet, så det fyrst og fremst til okken endurfødde kristne, Paulus brøv, til tøymen vi gjeva mest gætur etter, til okkara levna. Du til gjeva bøgnløys til okkon. Men så langt ut etter oppenberingsna og evangeliene og apostlasøvna. Langt ut etter profetanar, salmanar og leuna. Men tar vi komme her til, profetanar, salmanar og leuna, tar det skudgen, tar det gamla testamentet, og det skal suggast alt og ljøse av Nødja testamentet. Det skal alt vi skulle vite hva vi standa, vi skulle vite hva vi nu. Det stendur i Johannes 8:16. Lauen var given vi Moses. Nøyen og sannløgjen kommer vi Jesus Kristi. For the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. Grace, nøyen og sannløgjen kom vi Jesus Kristi. De hadde ikke nøyene så som vi tar nå det. De hadde ikke et lukket fullkomlig offer til et offer som kjeiper nøyene. De hadde offer, men det var bare av bukken, lampen og tarven og kvojen, blåi av digvun og så var jeg i gamla testamentet. Og det var alt bare en mynd av til fullkomna som skulle komme. Nå det kommet. Nå hittar vi mest inn av det. Men ikke av hinnen vekk. Altså, lauen ikke langer en vever til frelse, at han har Jesus kommet. Hvis lauen ivet her, så er det utenfor Kristus. Hvis du er under lauene, så er det ikke under nei. Du kan bare være under øynene av tøymen. Du er annakvart gifter ved lauene, eller gifter ved Kristi. Men er du en sann kristen gifter ved Kristi, så elskar du lauene, og du rønt faktisk helter henne. Ikke som trealder, men av kærlighet til god. Ikke til du vågner her vi at du er frelster, nei, til du er frelster. Du hjärsta grøtt, du hjärsta fyllt vi gode. God bor ut her, og det er her utfra du arbeider. Det er her utfra du arbeider, livet til liv. Og du føler ut her selv at ta du bryter til tutsjebøyene, så er du nøvdur, anden er nøvdur ut her. Du er illt. Og da måst du gjøre opp, og så stiller du atter egene, du stiller atter sikte, lukkasom, og så færst du fram etter. Det er akkurat som av en kapprørabatte, ta få der så et hadde huset her, og stevnild, så halda der til, han som er raursmauer, han helder til mye, og så står han etter tog. Det er sånn at okkon, at akkurat mye nå er jeg høylaver, nå er jeg rattvistgjørter, og så lever jeg høylagt og rattvist. Det er det eneste som sømmer seg.
Nu jeg et ljøsens baden, så lever jeg som et ljøsens baden. Halleluja. Så lever jeg som et ljøsens baden. Det stender ångstand i Efesusbreven at til var det av myrskur, men nu det ljøs i hånda. Livet som bøden tjal ljøse. Livet som, nu til var det av myrskur, men nu det ljøs i herran. Livet som bøden tjal ljøse. Kvoi, han rakk ha sagt det, nu det tid. Nu det tid, så sier han, livet som. Det bare til, vi skulle liva som det som vi Ta hever man ivskott, ta batteriet fullt lada. Hvordan kan du hava kraft av liva sånn her? Hvordan orskar du at her og alt det her? Hvordan kan du blå vi? Alt ut liv, a liv på handamaten. A liva så, altså du liver som nekkar annar. Øyr heimrena sier om okkom kristne. Og hemmeljøten ja, men hette det som Jeg vet at jeg i her. Og jeg kan ikke gjøre noe annet. Jeg får ilt. Jeg kan ikke leve som noe annet enn det som Hette det naturlige. Hette det naturlige. Og det ikke strøy. Men det ikke her vi sagt at man ikke sinter. Og daglig akkurat Begge i år og i gjer. Men så gjør man det opp. Og så gjør man det opp, og så det i steg. Så det vekk, varst du. Og det vet man. Man støvler på, om et jotta synden nokkar, han trofast og rettviser. Jeg fyrir ikke okkon synden og røns okkon fra atler euratvis. Halleluja. Ja. Jeg måtte lukke skøyta til boi. Amen.